Martine, 7-0 over Skedsmo på NM jenter 16. Ja. Du startet skåringsballet. Mm. Kan du oppsummere kampen? Ja, jeg synes vi har god kontroll gjennom hele kampen, og vi skaper veldig mye sjanser. Setter ganske mange, men kanskje ikke så mange som vi kunne ha gjort. Men ja, jeg synes vi har god kontroll og skaper masse, og det slipper de også veldig lite. Mathea, du har 5 mål i dag. Ja. Hva forteller du den siste feiringen din? Jo, det var et forsøk på araber flikkflakk, men jeg var litt glad da, så jeg glemte flikkflakken på slutt. Men så sa han at jeg skulle gjøre det en gang til, og da fikk jeg det. Så da, det var gøy.